Lollipop, lollipop, hula, lila, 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 lollipop, lollipop, hula, lila, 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 lollipop, lollipop, hula, lila, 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 lollipop. Merry Christmas, everyone. Lollipop has just begun. Go home, my baby lollipop. Tell you why Santa Claus is coming to town. God jul og velkommen til Lollipop her på selveste julaften. Det er liksom så fint å kunne si god jul. Jeg merker det når god jul... Hørte jeg ikke? Ja, akkurat. Jeg skal beskje den her i dag. Det er julaften, vet du. Jeg merker det når jeg rundt omkring i butikker og sånt i jul, så kan jeg si god jul til vilt fremmede mennesker. Og de smiler tilbake til meg og sier god jul. Det er liksom... På en måte så er vi nordmenn, vi er litt... I hvert fall vi bergenser, vi er litt beskjeden. Og nordmenn blir kalt også litt sånn kalde, men nordmenn kan være spontan, bare de får tenke seg om. Og særlig når det gjelder akkurat dette med jul, så tror jeg at det er litt fint for å liksom komme litt nærmere hverandre. Så god jul. God jul til deg, Sissel. Takk skal du ha, i like måte. Ja, takk skal du ha. Ja. Har det vært en stri før jul for deg? Ja, det har vært veldig mye å gjøre, men nå skal julefreden få lov til å senke seg. Akkurat, det var ikke for tidlig. Nei, kan jeg si det sånn. Og du skal synge en sang av Alf Prøysen. Ja, for jeg synes at den beskriver veldig godt, akkurat sånn som kanskje vi forbinder veldig romantisk, da julefreden er. Mm. Mm. Det er sånn den beskrevet i julekveldsvisa. Nå har vi vasket gulvet, og vi har børi ved. Og vi har sett opp fuglebenn, og vi har pyntet tre. Nå sett vi oss og kvile, og puste på ei stund. Imens jeg rugger vogga, så bror din får en blunn. Dra krakken bort åt glaset, så sett vi oss og ser. Og prøve finne deg, ja, der julestjerna er. Den blankeste toelle, du er så klar og stor. Du ser deg over taket der av jordmor Matja bor. Du er så snill, din stjerna, du blunker, kan du sjå. Og nå skal jeg fortelle. Skinte, så laga hun ei brud i milla seg og himmelen og ei krybbe og ei ku. I krybba lå en liten gutt så frisk og rein og god, og mor
dermed så er det virkelig julaften. Jeg må si at den sangen der, den forbinder jeg egentlig mer med lille julaften. Ja. Det er jo liksom da vi vasker, og vi har jo pyntet juletre her, og vi har jo vært veldig flinke. Ja, det er Thor sin jobb dette. Han er jo han som arbeider overtid her på Lollipop. Men vi andre vi satt hjemme i går kveld og pyntet vårt eget tre og sånt. Det var veldig fint. Så julekveldsvisen, den forbinder vi med lille julaften, men han er skrevet til julaften. Nå blir dette litt annerledes Lollipop-program enn det vi vanligvis pleier å ha. Vi skal ta for oss noen av de gamle pop-juleslagene. Elvis Presley hadde en slager på 50-tallet som het Blue Christmas. Og når jeg har Tonje sittende her, så må jeg kanskje forklare litt, for det er ikke sikkert at du vet, Cecil, du vet hva White Christmas er. Ja, det er sånn som vi drømmer om her i Bergen. Ja, det. Klart det. Singing in the rain, sier vi. Yes. men Tonje, det betyr egentlig, er det så fint å ha sånn litt barnekorrektiv? Ja, barn. Det betyr å være lei seg på julaften, og det tror jeg det er veldig mange mennesker som er. Men vi håper jo med dette programmet at vi kan løfte litt på humøret. Så nå er det Tor Endresen som synger Blue Christmas. I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue about you. Decorations of red on a green Christmas tree won't mean a thing, dear, if you're not here with me. I'll have a blue Christmas, that's certain. And when that blue heartache starts hurting, you'll be doing all right with your Christmas of white. But I'll have a Jeg går ut fra at de fleste, nei, kom her litt, Endresen, kom her med juletreet. De fleste har kanskje nå pakket ut julegavene sine i de tusen hjem. Vi har ikke begynt riktig enda. Vi skal ha litt selskap etterpå, da liksom julenissen kommer og sånt. Men det er en som vi synes fortjener en særlig gave, og det er unge Endresen, som har gledet oss med diverse ting i løpet av den tiden vi holder på med Lollipop. Tonje, kan ikke du bare komme med den lille her? Jeg har ikke ord, jeg må vise deg med bevegelser. Vær så god, Endresen. Tusen takk skal du ha. Takk skal du ha. Pakk den opp. Det er jo julaften. Vi følte det var én ting som kostymeavdelingen i NRK følte det var én ting Endresen trengte. Er det en sammenleggbar bokreol? Er det jul, så er det jul. Se her, og den tenkte vi skulle ha på deg i kveld. Jeg tar det. Vi kan ikke
kan ikke love at to kommer til å ha han på seg i hele kveld, men litt utover så har jeg lyst til å se deg igjen, Tor. Sånn, kan du ta han på deg og vise deg for meg? Per Arnedal, så fin prestedrakt har ikke du. Og Per Arnedal er hos oss fordi at vi føler at det er naturlig å ha en prest hos oss på julaften og på Lollipop. Visste du forresten at en av mine store rockeidoler, Little Richard, egentlig har en presteutdannelse? Visste du? Nei, det visste jeg ikke. Nei, den kan du se. Du har lært noe i dag også. Det... Hva navnet da? For å understreke den diskrete fremtoningen Andersen egentlig er, altså, som har lyst til å gjøre dette. Men tilbake, dette er julaften, og mange forbinder julaften med prestenes høysesong. Mm. Vil du være enig i det? Det er klart at jul er en veldig fin tid for prester. Det er et godt budskap å formidle, og julekvelden og første juledag er i særdeleshet gode dager for prester, selv om mange prester som er alene og mange prekensteder har slitsomme dager. Mm. Du har hatt julegudstjeneste i dag? Ja, jeg har hatt julegudstjeneste i Olavskirken, og det er en fest hver eneste gang. Mange barn? Mange barn og mange voksne. Akkurat. For det er jo ikke prestenes dag, det er jo alles dag, og det er ikke minst barnas dag. Mm. Og nå har vi Tonje her da. Ja, hun er vårt barnealibi i dag. Det tror jeg ikke du kommer hit da. Jeg er så svak for sånne kjekke jenter. Og jeg skal fortelle deg nå at jeg har en jødisk venn. Og han sier det at til jul, da skal vi gi hverandre to gaver. Vi skal gi hverandre en gave sånn som vi kjøper. Og dette er en gave som jeg tror du vil like, fordi jeg har en datter som er like gammel som deg, og det er hennes yndling. Når jeg har vært ute og flydd. Og det er en gave til deg. Vær så god. Tusen takk. Men min jødiske venn, han er en luring, for han sier det er en annen gave som vi må gi hverandre, en god historie. Og den går så her. Det var en lærer i London som spurte elevene sine, hvem er den største som har levet? Da var det en liten pike som rakk opp han og sa, ja, lærer, det må vel være han som du fortalte om i forrige uke, Napoleon Bonaparte. Vel, sier læreren, han er svær, han, men han er ikke den største. En gang til, hvem er den største som har levet? Da var det en liten en som rakk opp han og sa, det må vel være Julius Caesar det, for han er svær. All right, han er svær, men det er ikke han eller, sier læreren. Nå må vi få dette avgjort en gang for alle. Den første som svarer riktig får 10 pund cash utbetalt. Hvem er den største som har levet? Da var det klassens eneste jødegutt. Jødegutten Benjamin rakk opp han og sa, lærer, det må vel være Jesus fra Nazaret? Vel, sier læreren. Men jeg ville jo trodde at som den gode jøde du er, så ville du svart Moses eller Abraham, kanskje? Vel, sier Benjamin. Moses er Moses, men business er business. Du har jo også en annen ting til Tonje, det vet jeg, for det nevnte du før vi gikk på opptak i dag. Ser du her? Dette er egentlig... Hva tror du? En blad på en blomst eller noe sånt. Det er blad på en blomst. Og det er ikke noen vanlig blomst, men det er en ørkenblomst som heter ildblomsten. Og inni den belgen her sånn, der er det mange frø. Og de frøene der... De tåler ild, de tåler tørke, og de kan lagres der i 100 år. Men hvis de får varme og fuktighet, så blomster det. Og det er jo det jul handler om. Det handler om en som ser det lille som noe stort. Ikke sant? Du er en liten søt jente nå, men en gang i din mors liv så var du bitte, bitte liten. Denne belgen her rommer små frø. Hvem skulle tro at det skulle bli til noe vakkert? I krybben i Betlehem lå det en liten guttepjokk. Hvem skulle tro at han skulle erobre verden? Og det er noe av temaet i denne juletiden, som jeg synes er kjempefint å være sammen med deg om.
at det er en som er på vår jord, som ser det store i det små. Og Sissel, jeg vet at du har en utrolig fin sang som handler om en som ser. Han ser det store i det som vi opplever som trist. Han skimter faktisk at bak gråten så kan det være håp. Han skimter at bak tvilen så kan det rommes tro. Det handler om en som ser, og han har et øye med et godt blikk. Og det er en vise skrevet av Bjørn Eidsvåg. Og den håper jeg du kan synge nå i kveld. Ja, det skal jeg. Vakker julesang. Ja, men Per-Arne, hvorfor nå som det er julaften, hvorfor vil du ha meg til å synge en sånn sang som jeg ser? Fordi det er en sang som hjelper oss til å møte virkeligheten sånn den er, og ikke sånn vi skulle ønske den var. Vi er ikke noen av oss lovet fravær av lidelse, men vi er lovet et godt nærvær fra ham som ble født i en stall. Og det er mange som på julekvelden nettopp kjenner på at jeg går i frø, liksom. Det er så mye vrient, og det butter imot, jeg møter veggen. Og da handler det dypest sett om at vi går ikke i frø alene, altså. Men vi går i frø i nådens jord, på et vis. Det er en som går i lag med oss, sånn at død kan bli til liv. Det er jo et kjempemotiv, altså, som vi alle trenger.
Du har jo vært prest på Modum Bad. Jeg må si at jeg kjenner jo best Gordon Johnsen fra det stedet. Jeg tror det er veldig mange som ser på dette programmet som også gjør det. Mm. Ditt kjennskap til han, hvordan forholder det seg? Jeg var veldig heldig og fikk arbeide sammen med han i cirka 5 år før han døde. Og Gordon Johnsen, han så det store i det små. Mm. Det er en veldig trivelig historie som handler om akkurat det. Fordi når Modum Bad ble bygget, så var det en flott gammel festsal med lysekroner og det hele. Plass til 250 mennesker. Og for at sykehuset kunne bygges, måtte den endelig enten rives eller flyttes 13 meter. Og styret ville at alt skulle rives. Gordon Johnsen satte sin stilling inn på at den skulle flyttes. Kjempedyp, vet du. Så fikk han tak i skraphagde formodaren fra Modum, som på jernbaneskinner jekket festsalen uten at lysekrona datt i gulvet. 13 meter! Og så sto den der, opppusset og flott, og da kommer den fantastiske replikken fra formodaren. Jeg tror sannelig bare at det er en Gordon Johnsen og jeg og vår Herre som forstår oss på verdien av skrap. Det handler om å se det store i det små. Mm. Jeg vet du har en forfatter du av og til siterer fra, som bor nær svenskegrensen. Forsøker han å binde over til noe annet vi skal til senere her. Men hva heter han? Ja, jeg syns på denne julekvelden så må vi ha med et dikt av Hans Børli. Mm. Han døde i slutten av august, og er de store skogers poet framfor noen. Og han har skrevet et julekvelddikt som jeg har lyst til å dele med alle, fordi det er så meningsfylt. Om bessmor. Hun bessmor fortalte at far hennes hver julekveld pleide å male et kjærekors på fjøsdøra til et vern mot de onde makter. Så var det et år at det blåste og snødde julenatta lang. De store fillene av hvit, våttung kramsnø, de festnet seg til kjæra på uthusdøra. Men da været lettnet i julaften, sa bessmor. Da sto kjærekorset og lyste drivende kvitt. Slik så det ut. Det vakreste minnet til bessmor. Og når vi er på den plassen hos Hans, inne ved svenskegrensa, så er det jo nesten som vi hører julesangen fra Sverige, Sissel. Ja, og en av de mest sungete svenske julesangene er Gläns över sjö och strand. Og der har jeg fått lov til å invitere en gjest, en svensk gjest, som er Göran Fristorp, og han skal synge den sangen for oss. Gjerne det. Göran begynte jo ikke som sanger egentlig. Sist jeg fortalte meg at han begynte som gitarrist. Mm. Og at han prøvde seg litt senere som sanger. Det har, synes jeg har vært særdeles vellykket, om jeg får si det. Så Göran, vær så god. Turn.
Takk skal du ha. Ja. Veldig trevlig å være her. Det er stor ære for meg, faktisk. Er det det? Ja. Hørte du? Ja, jeg nyter det. Vet du hvorfor det er det, da? Nei. Jo, det er for jeg har den store gleden av å få overlevne en liten julgave til deg. Julklapp, som vi sier på svenska. Om Tonja kan gi meg den her. Nei. Det er nemlig så her at du skal få en julbock. Og det er noe som Rune Larsson i hvert fall påstod var typisk svenskt. Er det ikke det? Jeg trodde det var en svensk tradisjon, jeg. Ikke det? Jo, det er det. Og jeg har talat med min mamma som kunne berette at... med lite hjelp då utav grannar och så vidare, så kunde de berätta att förr i tiden så var det så att man, att det finns en julbock idag, det beror på att det gick ungdomsgäng, alltså i brist på bättre ord, grupper av unga människor runt i gårdarna förr i tiden. Och då klädde man alltid ut en yngling till en bock, alltså man satte på honom bockhorn och klädde honom i en säck eller någonting liknande, och så fick han gå först in då, och så fick de här gruppen då gåvor, som då oftast var mat naturligtvis, och så kunde de då ha fest på det efteråt sen. Så det gjorde i jul? Ja, de gjorde det alltså inför julen på något sätt. Jag kommer inte ihåg om det var exakt på julafton. Mm. Men även min morfar faktiskt brukade bygga en sån här bock som han ställde in i min mammas och morbrors rum då. På den så hängde det små julgaver. Det var inte så stora grejer på den tiden. Mm. Julen kan inte börja förrän vi har letat reda på en liten tomte som är gjord i sånt här material också. Halm som pappa brukar gömma någonstans i dem. Och det kan sitta högt eller lågt eller någonting. Och det kan ta ganska lång tid det där faktiskt innan vi hittar den där tomten. Och alla måste hitta den då. Och sen när vi har gjort det så, ja, då brukar vi då sakta men säkert mot skymningen, för det tar rätt lång tid som sagt att hitta den här tomten. Så brukar vi då dela ut julklapparna, och då är det alltid min far som det gör dem, och alla måste vänta tills var och en får öppna paketet. Det får inte gå för fort, va? Nej, det är samma. Och efter det så brukade vi alltid åka och sätta ett ljus på gravarna till de anhöriga. Mm. Men nu har de flyttat på senare tid, så att de flyttat ner till Skåne, så vi kan inte göra det längre. Men då fann vi på förra året att vi skulle adoptera en grav. Och det gjorde vi faktiskt, men det var med en före detta granne då där nere som vi nu regelbundet åker och sätter ett ljus på hans grav istället. Men det är en fin skick. Ja. Det är väldigt fint sexting. Ja. Ja. Och sen kommer vi hem då, så äter vi då skinka och alltihopa det här som jag sa, så mycket som möjligt, så länge som möjligt. Ja. Och sen så svimmar vi framför tv:n. Halv nio. Ja, vi är lite över det nu här. Men Göran, du reser väldigt mycket i Norge. Mm. Och du har gjort en del kyrkokonserter det sista. Ja. Men en av sina första gången jag hörte dig synge, så var det Men går jag över engarna. Mm. Och Inge og Sissel snakket om at det kunne vært moro at du gjorde den sangen her sammen med Sissel. Dette er ikke en typisk julesang, det kan vi jo si. Det handler jo om sommer og man går jo over snøviddene, må det bli da hvis vi skal oversette det. Det handler om hva du vil egentlig, når man lysner på teksten. Det finnes mye i den der. Ja. Men går jeg over ängarna där himmelen er vid, du säger mig, ty händerna är tomma. Du säger mig, i skördeskor, i skördeandens tid. Vem ger mig sitt hjärta som en thank you.
Dermed fikk i hvert fall Sissel opplevde sitt ønske. Hun har ønsket å få synge denne sangen med Gjøran, det vet jeg. Det var jubel for Bing Crosby, White Christmas. Og den som spilte med han i den filmen var Fred Astaire. Senere så hadde han også en film som het White Christmas, der Danny Kaye var med. Og vi har tenkt å stanse opp litt med de som var julerock'n'roll-populære, for å si det på godt norsk. Og Phil Spector, Elvis Presley, Brenda Lee hadde en rekke slagere opp under juletiden. Vi har satt sammen litt knippe til et sånt julemedley, og der skal vi begynne med litt sånn bjelleklang for å skape den riktige stemningen. Og du har jo skikkelig stemning på deg. Yes. It's a lovely weather for us laying right together with you. Outside the snow is falling, your friends are calling you. Come on, it's a lovely weather for us laying right together with you. It's lovely weather for a sleigh ride together with you. Full of fun, that's the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
jingle bell chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time, you're gonna rock that night away. Jingle bell time is a swell time. To go gliding in a one-horse sleigh, whoa, giddy up. Jingle horns, pick up the speed, twisting the night away. Mix and mingle and jingling beats, that's the Jingle Bell Ride. Well, rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung, as you can see, every couple tries to stop. Well, they're rocking around the Christmas tree. Let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie, and you know we'll start to sing. You will get that sentimental feeling when you hear voices singing. Let's be jolly, deck the halls with parcel party. Rocking around the Christmas tree, have the happy holiday. Everyone dancing merrily to the old-fashioned way. Take it away! Lollipop-musikk på en julaften. Og tenkte vi skulle finne en sånn engelsk julesang, så vi har funnet en som heter Jul, Never Walk Alone. det er jo en sang som Gary and the Pacemakers gjorde populær på midten av 60-tallet. Og første gangen John Lennon og Paul McCartney hørte om Gary Madsen i Gary and the Pacemakers, så var det fordi at jeg hadde hørt om en gutt i Liverpool som sang denne sangen så vakkert. Vi synes den passer, hør på teksten, vi synes den passer nettopp på julekvelden. Vær så god, Tor. You'll never walk alone. When you walk through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of
walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on. Sang. Jeg har en annen gjest med meg her i kveld som har betydd veldig mye for meg. Og hun kommer helt fra England. Og det er Felicity Lawrence. Velkommen, Felicity. Takk skal du ha. Til norsk show, juleshow, hvis du kan kalle det på julaften. Ja, du har reist langt. Ja, jeg er kommet fra Sussex. Fra Sussex, ja. Fra London, ja. Men de fleste i Norge vet kanskje ikke hvem du er, men... Felicity, hun var kordirigenten i det barnekoret som jeg gikk i fra jeg var 9-16 år. Og i det barnekoret lærte jeg mange sanger, blant annet Pokhara Karana, som kanskje noen har hørt før, og Summertime. Og du har bodd noen år i New Zealand, har du ikke det? Ja, jeg vokste opp i New Zealand. Ja. Så det vil si at... Jeg er New Zealander. Du er New Zealander, faktisk. Så du har opplevd jul i New Zealand og i England og i Norge? Det har jeg. Ja. Er det veldig stor forskjell, eller? Ja, New Zealand ligner England. Ja. Der spiser vi tung vintermat i New Zealand, men det er sol utenfor. Og så vi sender hverandre kort med snøbilder på, ikke sant? Ja. Selv om det er høysommer i New Zealand, både basert på engelsk kultur. Men i England så er det juldag hvor vi gir presang, mens her er det dagen før. Ja. Så på julekveld, så skriver barn brevene til Father Christmas og ber ham om de gavene som de skal ha. Så henger de strømper ved sengen, og så gjør vi ting ferdig. Mer som dere har på lille juleaften, tenker jeg. Men det er faktisk siden det er i Norge skal gjøre som norske folk gjør det. Du får din presang i dag, i stedet for en flaske selv. Oi, meg! Så må du, ja, det må du se på. Dette visste ikke jeg om. Det er noe som er på en måte typisk engelsk. Det er ganske mange som går med sånn nå. Er det? Det er laget i England. Og det er ikke lett å finne ting som er laget i England. Nå er jeg spent. Nei! Oi, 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 nei! Wow! Ja, du kan godt ta det foran. Ja, sånn, ja. Må ha den litt sånn ned, vet du. Stilig. Oi, han spretter opp igjen. Og jeg er så glad i hatter. Ja. Men tusen takk, jøye meg. Men siden du er her med fra barnekor, det er jo barnekor tidlig, jeg husker det veldig godt fra. Og det har betydd veldig mye for meg. Men det er jo også andre som folk kjenner her i Norge som det har betydd veldig mye for, og det er jo Caroline.
Velkommen til deg også. Takk skal du ha. Jeg har jo hørt så veldig mye om det gjennom Sissel og Karoline. Jeg vet at du har vært en enorm inspirasjon, så det var litt moro å treffe deg her på julaften. Men du driver jo med barnekor i London for tiden. Og du har laget en barnemusical som heter Africa Madonna. Mm. Hvorfor laget du den? Det handler om forhold mellom europeisk samfunn og afrikansk samfunn. Og det er noe som jeg alltid har vært veldig opptatt av ulandet og de forholdene og ansvar som vi har for hverandre. Og i England er det mange barn som kommer fra forskjellige land. Det er mye mer sånn variert enn det er her. Og jeg kjenner ganske mange barn som kommer fra Afrika eller fra Amerika. Så Africa Madonna gjenspeiler igjen veldig mye av hva disse barn sa til meg. Og nå har det blitt gjort med ganske mange, sikkert 1000 barn over hele verden, faktisk. Du har også gjort den i Sør-Afrika, stemmer ikke det? Ja, det var ikke jeg som satt den opp i Sør-Afrika, men det ble satt opp med 300 barn. Bare kort før, vi må høre dere synge også, men bare for kort spørsmål, for det stil. Var Karoline og Sissel veldig like? Du jobbet med dem når du var syv, og i min uttrykk musikalsett og sånt. Rampunger og sånt. Nei. Sissel var alltid meget blid. Altid. Mens Karoline, hun var... Hun var bare helt skjønn også, og hun var veldig aktiv, og hun var med i den opera som en av disse som satte opp med meg, og sa masse ideer, mye flinkere enn meg til å se muligheter og så videre. Hun var 7-8 år gammel. Når hun var 9, så kom hun, eller 8 kanskje, med den sangen som du laget? Frieren. Hun laget, jeg laget en sang! Så fikk hun synge det for meg, og hvordan var det? Sier du det? Ja, jeg sier så. Er du så sikker? Jeg er sikker nå. Ja, vent nå til rosene står i blomst. Da kommer jeg, da kommer jeg til deg. Liten smakeprøve nå, men vi må høre litt mer. Og Sissel har tatt med seg en del andre jenter, for nå må vi høre dere synge litt. Jeg har bedt om en sånn liten sånn lollipop-inspirert melodi. Ja, du har bedt om det. Det er jo en av yndlingssangene våre også. Men da trenger vi litt hjelp fra Edel og Kristine og Beate her. Som også var med i barnekoret den gangen. Mm-hmm. Da skal frem, jenter. Jeg har vokst litt siden sist. Denne sangen er nok kanskje mest kjent av Mills Brothers, eller Harry Belafonte. Yellowbird, gul Lars har tenkt å ta patent på den sangen jeg ville bruke den i en del program utover nå. Vi er i forhandlinger der. Men i alle fall er dette en vakker liten sang som de sang når de var enda yngre enn de er nå. Er ikke den pen sagt? Og Yellowbird. Vi også andre type sanger, og nå skal vi ta en typisk korsang, en julesang, og det er Maria Wiegenlied, eller Marias Vågsang.
Takk til lille barnekoret. Det var koselig å høre. Det å synge, det har vi jo gjort en del av her på Lollipop. Kanskje ikke så veldig mye som kanskje noen hadde ønsket. Men sangtradisjonen i Norge er vel begynt å gå litt nedover når det gjelder det å synge hjemmene. Og kanskje julesangen også er i ferd med å forsvinne litt. Tonje har en liten sånn julehistorie, ja. Som handler om... Den gamle julesangen. Ja, som er i ferd med å nesten dø. Ja, forsvinne. Ja, forsvinne, ja. Si. Det skal Tonje fortelle nå. Det kom en som slepte seg frem langs veien. Det småregnet og han frøs. En kjøpmann satt med oppblåste fjær på en bjørketvist. Hvem er du som sleper deg frem? Spurte den. Jeg er en gammel julesang, svarte vandringsmannen. Alle har glemt meg. Syng meg, du vesle kjøpmeis. Jeg da? Nå er jeg hes i stemmen. Og julesangen bryr meg ikke om. Det er vårvisa jeg liker. Og så fløy kjøttmeisen til meg. Den gamle julesangen gikk trist videre. Da møtte jeg en rik forretningsmann. Jeg er en gammel julesang. Du kunne meg sikkert da du var liten. Syng meg. Om jeg kunne deg, så kan jeg deg ikke nå. Klangen for kassaapparatet er den eneste musikk jeg liker. Gå din vei. Jeg må tenke på julesanger. Så gikk forretningsmannen sin vei. Den gamle julesangen var litt såret. Trist satte han seg ned på trappen på et lite hus. Jeg kommer vel til å dø. Ingen husker meg eller vil synge meg, snufset han. Der kom en gammel kone på veien. Hun leide et lite barn. Se der, mormor, sa barnet. Det sitter noen utenfor trappen vår. Og mormor så med de svake øynene sine. Og selv om hun var nesten blind, kjente hun igjen den gamle julesangen. Nemlig den gamle julesangen. Min mormor lærte meg den. Og jeg har lært den, hun har lært den av sin mormor. Så gammel er den. Syng meg, ba sangen lavt. Den orket ikke mer. Men kom inn, sa kona. Og sangen gikk inn i den fattige, varme stuen. Og kona tok til å synge. En svart og sporten stemme. Så kom en klar, lys barnestemme inn. Og sangen var til en av den grå og fille stakker. Med klar og stråle. Med kroppen som skimte i glansen fra stjerner og lys. Det Thank you.
mener at White Christmas er den store pop-julesangen. Det finnes en annen julesang som jeg tror er nesten er like kjent, nemlig den som Harry Belafonte gjorde dødelig, og som heter Mary's Boy Child. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a new king born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. Wife Mary come into Bethlehem that night. Them find no place to hold she's child, not a single room was inside. Velkommen til veis ende på denne julaften. Jeg har lyst til å avslutte med noen ord fra Prøysen som vi åpnet med. Og i julekveldsvisen der står det, så setter vi oss å hvile og puste på en stund. Håper vi har gjort litt ut av det nå når vi har vært sammen her på Lollipop. Litt roligere enn dere kanskje hadde ventet fra oss gamle rockere. Men jeg synes det passer på denne kvelden. For når vi setter oss å hvile, så får vi øye på, igjen siterer jeg Prøysen, leia der julestjerna er. Og den stjernen skal gå inn i vår hverdag, for du ser over taket der jordmor Mattia bor. Og så er ikke denne Prøysen-sangen blitt verdenskjent enda. Den kommer. Men det vi hører over hele verden i dag og i morgen, det er en sang som heter Silent Night, Stille Natt, Glade Jul. Og vi har tenkt å avslutte med den, med Sissel og Caroline som leder an. Så følger de andre gjestene på, og her på Lollipop-studiet, og du som sitter hjemme. Så ønsker vi hverandre en fortsatt god jul, og vi kommer kanskje hjem til våren. God jul.